kontinuerlig rente, KT. Vi skal her utlede et uttrykk for kontinuerlig rente, KT. Og vi starter da med renteformelen, som ser sånn ut. Renteformelen er karakterisert ved at vi får en kapitalisering ved slutten av hver termin. Det betyr at vi får utbetalt renta vår ved slutten av terminen. Og da ser altså renteformelen sånn ut. Så la oss starte der, og utifra den så skal vi komme fram til et uttrykk for denne. Så la oss da for eksempel se på K7, som er altså kapitalen etter 7 år. Dersom vi starter med kapitalen K0, så er det 1 pluss R opphøyd i 7. Så ser vi på steg 2, og det vi kaller K7,2. Og da deler vi inn året i 2. Med andre ord, det vi gjør er det her, at vi har først et halvår der, og så et halvår der. Slik at alle de 7 årene deles inn i 2, men da er renta bare halvparten, altså 1 pluss R halve, 1 pluss R halve. Slik at det her er første halvår, og så får vi utbetalt renta vår etter et halvt år, og så får vi renta av den renta igjen, men da bare halve renta. Så det her er det andre halvåret. Og det her kan skrives K0 gange 1 pluss R halve i andre, opphøyd i 7. Altså, alle 7 årene er delt inn i 2. Så tar vi det tredje steget, og har det vi kaller K7-3. Det er det samme som K0 av opphøyd i 7, og da deler vi året i 3. Men da er altså renta bare en tredjedel, så vi får 1 R tredjedel, 1 R tredjedel, og 1 pluss R tredjedel. Og den kan analog til denne skrives da K0, 1 pluss R tredjedel, i tredje, opphøyd i 7. Og da det neste steget, for om vi har K7M, som altså er om vi deler inn året i M like store deler, da blir det her K0, 1 pluss R delt på M i MT, opphøyd i 7. Der altså M er antall terminer, eller antall oppsplittinger vi har for hvert enkelt år. Nå kan vi ta at M går mot uendelig. Da deler vi inn året i veldig mange deler, og vi tar altså den grensa når antall inndelinger blir uendelig. Da får vi K7 uendelig om vi vil, som er K0, og så blir det her en grenseverdi, limit, når M går mot uendelig av 1 pluss R delt på M opphøyd i MT, og hele det her opphøyd i 7. Det som står inne i hakkeparentesen her er en grenseverdi. Og det her er faktisk en grenseverdi vi har sett på før. Og det er følgende grenseverdi. Det her lærte vi om i kapittel 4, der den grenseverdien her er Eulers tall i. Og det er jo nesten det samme som står her. Og med nesten så ser vi at den eneste forskjellen er at det står R der, og det står 1 der. Den eneren der, der står det egentlig E oppe i de første. Så om det har stått R der, så har det stått R der nå. Så det som står der, er det samme som står der. Så hvis det står R her, så står det også R her. Så denne grenseverdien er altså lik E opphøyd i RT. Og da kan dette skrives som K0 gange E opphøyd i R gange 7. Og der 7 er altså antall år vi ser på det her, men det kan jo generelt være et hvilket som helst tidspunkt T. Så hvis den hvis går generelt, så kan det her gå over til T, og være hvilket som helst lengde. Og det her er en viktig formel som sier at kapitaliseringen under kontinuerlig rente, det vil si at vi splitter opp hver termin i uendelig mange andre små intervall, og tar den grensa når M-en går mot uendelig, så får vi altså en eksponensialfunksjon på denne måten via den
grenseverdien her. Og det her er et så viktig resultat at vi formulerer det i egen setning. Og vi ser også det her, at denne her kaller vi KT. Generelt da, når 7-eren kan bli hva som helst, da blir det K0 E opphøyd i R gange T. KT er altså K0 gange E opphøyd i R gange T. Så setningen blir, i renteformelen det her, som har en kapitalisering ved slutten av terminen, så får vi ved kontinuerlig rente følgende formel. Så vi starter der, og ender opp der når vi ser på en kontinuerlig kapitalisering i stedet for en kapitalisering ved slutten av hver termin.